opp klokka 5, legge seg klokka 10. Vi skal trene hardt hver dag, utelukkende spise og drikke sunt. Husk det! Vi skal være hyperfokusert på jobb. Til stede i nuet, vær blid og positiv. Husk at det er maks 1 time med sosiale medier, og TV er forbudt i helvetesuka. Og husk at du skal være opp i antrekk og være velstilt. Jeg er stolt. Det ble et lite vendepunkt for meg. En skikkelig sånn velværefølelse. Utfordre vanene litt grann. Aller meste av stresset ligger skjult under overflaten. Den gevinsten vil du garantert ha glede av. Se om det funker. Og så fortsetter vi i morgen. 37 sekunder! Jeg gir meg. Aldri! Det skjer noe som ikke er planlagt. Hva har du for vane å tenke? Du må vite hvor du skal. Veldig opptatt av at motivasjon er en faktor jeg ikke kan stole på. Jeg tror meg is to dream big. Men vi trenger trygghet, vi trenger kjærlighet. Helt håpløst. Stemning, nå er det bading som gjelder. Fall fremover mot bakken. Nå har Erik sagt, liksom, sett en skår på dagen. Ja, lørdag, indre dialog. Jeg skal digge meg selv i dag, jeg. Det var det jeg skulle gjøre, ja. Vi får håpe jeg klarer å holde deltakerne dine våkne den neste 45-50 minuttene. Da kan det gå til helvete her i livet. Men sakte, men sikkert, så kan det også bli helt nydelig. I dag handler det jo om vaner. Dere er litt bevisste på modus og fokus i dag. Tidsstyring er et stort tema. Jeg hører at dere holder på med noe komfortzone-greier. Og det store temaet, hvile og restitusjon. Temaet i dag er jo indre dialog. Passer så innmari godt til dagens tema, som er å sette livet i perspektiv. Jeg orker ikke at noen skal bestemme når jeg skal spise, eller hva jeg skal spise, eller hva jeg skal gjøre. Hvis du går inn med den innstillingen, da blir det ganske kjipt å være i forsvaret. Jeg heier ekstremt på dere som er med på dette her. Jeg tror bare det der, tenk utvikling, altså. Fy søren, får man lov til å leve og utvikle seg samtidig, så er det bare helt fantastisk. It's much more important now to fulfill others' dreams, or my dream is to help others to fulfill their dreams and to learn from some of my experience. Det her skal vi gjøre om igjen og om igjen og om igjen, ikke sant? Du sitter og fokuserer på pusten, og så vandrer tankene, ta det tilbake. Så vandrer tankene, ta det tilbake. Møtet kan ta en halvtime, eller så ga bare et kvarter. For da får man ofte frem poenget ganske mye raskere. Og man ser kanskje at alt som tar mer enn et kvarter, det kan vi kanskje løse på mail eller... Og det er jo heller ikke sant at man kan klare å spare opp krefter og sette i banken på en måte. Så de kreftene du på en måte skaffer deg gjennom god søvn, de må du bruke opp i løpet av dagen da. Og så puster vi inn og åpner. Kjenner at ribbeina åpner seg på siden. I morgendagen skal bli litt bedre enn denne dagen i dag, og ha det som et sånn mikromål. Og så sånn sitter jeg og hacker meg selv hele tiden. Og hvis jeg blir stresset, så tenker jeg at da er det bare å gi litt faen. I litt faen, det har vi veldig godt av. I Melkeveien alene, som er vårt lille nabolag, Melkeveien regnes for å være en medium størrelse galakse. Men den er 105 000 lysår i diameter. Så bare vår galakse alene tar 105 000 år for lyset å krysse. Det raskeste materieuniverset. Søndag i helvetesuka. Jeg må få lov til å si gratulerer så mye til alle sammen. Dette her har vi sett fram til i noen dager nå, og endelig så er vi der. Jeg håper du har godfølelse. Jeg håper du er stolt. Jeg håper du er bra med energi. Noen er kanskje litt tomme, noen er kanskje litt slitne, men jeg håper at det er mye, mye godfølelse hos deg akkurat nå. Jeg har egentlig lyst til å takke dere, og jeg har lyst til å si at dere, jeg synes dere skal være stolte av dere selv. Noen av dere har masse selvtillit og trøkk og tenker jeg skulle bare mangle. Ja, jeg vet ikke. Jeg synes alle skal kjenne på at dette her var modig å bli inn på. Og jeg synes alle skal kjenne på at, vet du hva, det her skal jeg faktisk bruke, for det her har ikke vært lett.
Det er ikke lett å gjøre en sånn helvetesuke. Sånn sett utenifra, så virker det ikke så vanskelig kanskje å spise sunt og stå opp klokka fem. Men du som har vært med på det, vet at dette ikke er lett. Jeg synes ikke dette her er lett. Ja, jeg har vært med på tøffe ting i livet, ja, altså. Jeg har utfordret meg skikkelig på masse rare arenaer, jeg. Men jeg synes helvetesuka er krevende. Den koster. Det koster å stå opp litt før fem og ta de øktene. Det koster å gjennomføre de pep-talkene. Det koster å være med på 12-sendinga. Noen har sett de opptak. Det koster å spise sunt, være fokusert. Det koster å bare... Altså, hva vi har vært med på. Det der har vært ordentlig bra, folkens. Vær stolte.